Hei, Kine. Silja, hallo. Herregud. Det ser mye verre ut enn det der, altså. Jeg har det helt fint, jeg. Det er jo fordi du er på dobbelt dos morfin. Og faktum er at du har et stygt brudd i venstre låret hals, brudd i høyre ankel og et komplisert brudd i ryggen. Jeg er på beina igjen i morgen, ja da. Jo, men først må du lære deg å gå igjen.